is real shit. It's good shit, right? I mean bad shit. Bad shit like the shit is bad? It's shit shit. This shit isn't worth shit. Anybody caught on the street with this will get killed. This is real shit. Kult! Ja, så kjekt å se deg. Det snører og går her, så her er det bare å kjøre på. Så, ja, jeg tror du sitter nærmere nok mikrofonen til Håbeg. Jeg kan jo prøve å høre noe når du snakker nå. Hallo, hallo. Jeg har jo veldig... Du har jo så flott stemme. Ja, nydelig. Nydelig stemme. Du har jo det. Ja, men det, han er til skrekk og gru for mange lydfolk, skal jeg si det. Han er det, ja. Hatt flere situasjoner med lydteknikere hvor de har vært sånn, kan du ikke bare tre til litt ekstra med stemmen din? Er det sant? Ja, ja, for det er feed i monitor, vet du, hvis jeg vil ha, hvis jeg vil høre meg selv, så må de skru meg så høyt. Ja. Hvordan er det med deg? Det går fint. Herregud, du er involvert i mye greier. Ja, vi må jo få ting til å skje, sånn som deg. Ja, holde på. Ja, lære av de beste. Hvordan er det du, fortell. Altså, du kan bare hva, liksom... Hva er greia? Hva du holder på med? Nei, det som skjer, Stian, nå skal du høre. Det som skjer er at jeg for noen år siden fikk jo en platekontrakt med Universal Music. Ja, det var ganske stort. Ja, det er ganske stort. Og så merket jeg at jeg hele veien har pendlet, brukt liksom år av livet mitt på å pendle frem og tilbake til Oslo. Mm-hmm. Fordi det er der alt skjer. Mm. Der er businessen. Hvis du skal ha promobiler, så reiser du inn til Oslo. Mm. Hvis du skal spille inn Norge, så reiser du inn til Oslo. Mm. Hvis du skal ha møter om spons, så reiser du inn til Oslo. Altså alt skjer der. Promo, alt skjer der. Så har jeg jo selvfølgelig dette her begynt å rulle i hovedet mitt. Hvorfor skal det være sånn når vi har en sånn fantastisk bra kulturby egentlig, sant? Det er jo masse flotte mennesker og bra ting som skjer her, men vi klarer ikke å komme sammen. Nettopp. Det er problemet med denne byen her. Spesielt i vårt miljø da, som representerer liksom den urbane rap-hiphop-kulturen. Så er det sånn, hvorfor får ikke vi det til her? Alle sitter liksom på hver si tua, og Turi sitter liksom og er helt rå på å skrive søknader. Men hun sitter bare for seg selv, har ingen å skrive søknader for. Og så sitter lille Lars på rommet sitt og har sykt roen på å lage beats. Og så sitter Omar og kan synge som en gud, sant? Men det hjelper jo ingen når alle sitter hver for seg, sant? Ja. Enkelt og greit. Så derfor har vi nå startet opp STVG-kartell, som bare går enkelt og greit ut på at man skal samle forskjellige folk da, med ulike kvaliteter, til å kunne jobbe sammen. Som et kartell, sant? Like interesser, komme sammen, sant? For rett formål. Ja. Men det er et plateselskap oppe på dette, inni denne greia, så er det liksom en sånn promopakke, plateselskap. Ja, plateselskap og management, og vi har jo tenkt på booking, altså vi har jo sykt mye, vi sitter jo på så mye erfaring, sant? Det betyr ikke at vi ikke har masse å lære, for det har vi absolutt, men vi sitter i hvert fall på mer erfaring enn hva for eksempel en 17-åring gjør fra Tastad som ikke har, sant? Så det er på en måte det, da vi kunne bruke det vi har, og så lene seg litt på hverandre og prøve å få noe til å skje. Kult. Ja, det er ganske kult. Men hvor tid slipper dere noe? Dere har sluppet noe? Ja, vi har sluppet noe. Vi begynte jo allerede med den beklage til Nike i desember i fjor da. Da var vi ikke skikkelig opp og gå som STVG-kartell, men det var liksom første signeringen vi gjorde, fordi den låten han kom med der, synes jeg var helt fantastisk bra. Og så har vi nå sluppet Saksemark. Som et helt nytt prosjekt med Bishop og Tore, Jon Derek Bishop da, og Tore Pang, som sammen har blitt Saksemark. Det har vi sluppet dem i video, og de kommer jo med, de har jo masse som ligger og bare venter på å bli sluppet. Og så kommer jo Kid & Cash, som er liksom youngsteren her, han er dritkule, og han og vi sitter jo, vi har vært i studio nå, han sitter jo der hver dag og bare pumpe ut med skisser og ideer. Så
Så han kommer jo nå på sikt, i morgen skal vi spille en musikkvideo til han på Hygge i Stavanger. Ok. Så det liksom, ja, ting ruller og går, og jeg tror bare liksom, nå Tore i studio med han Icy Arn. Ja, ja. Som det sto om i Bias, som også er bare sånn, hva er han, 17 år, og ja, kjempeflinke. Ja. Skambra. Hva er det dere holder til henne? Vi har... Ja, vi har jo bygd et studio, eller vi har ikke bygd det fra scratch, vi har pusset det opp. Det gamle studioet til Dybdal, og som Håvard, Dybdal og Håvard lagde det vel sammen, Håvard Rosenberg. Og så har Håvard Rosenberg hatt det, så overtok vi det etter han. Så har vi pustet opp, så det er på Hillevåg det skjer, altså. Ja, det er der jeg stemmer det. Mm. Det er på Hillevåg, ja. Det er på Hillevåg det skjer. Og det er jo, da skal jo, kommunen skal jo få Hillevåg opp og gå nå, vet du. Det passer perfekt. Det passer helt perfekt. Ja, så kult. Ja, så vi har siloen, ser vi, vet du, med, ja, som er lyst opp nå, og det er dritt fint, ja. Ja, det er skikkelig god stemning. Så, nei, så det, ja, Hillevåg. Men hvor var det det startet alt dette? Altså for deg? Hvor er det du kommer fra? Åh, from way, way back. Ja, way back. Hvor er du fra liksom? Er ja, du fra Hillevåg? Nei, jeg er fra Vigå. Nettopp. Ja, selvfølgelig. Det sier jo seg selv. Det visste jeg jo. Det burde jeg jo vite. Ja, det sier seg selv. Du er fra Vigå, ja. Jeg er fra Vigå. Representerer Kvernevigå. Elsker Kvernevigå. Ja, så du er fra Vigå, uansett du. Ja. Sånn er det bare. Sånn er det bare. Det er en fantastisk plass å vokse opp. Ja. Og jeg er superheldig som fikk muligheten til det. Nå flyttet jo jeg mye da, veldig tidlig. Altså jeg gikk hele barneskolen. Bodde der helt frem til 6. klasse liksom, 7. Og så flyttet du. Helt frem til 7. og så har jeg flyttet mye rundt. Hvorfor det? Nei, det er mamma da som har tatt meg med på eventyr. Eventyr? Ja. Ja. Så turen gikk fra Vigå til... Fra Vigå til Tananger. Ja, ja. Og så har jeg jo bodd... til 10 år på Gran Canaria, av alle ting, som en charter... Charterunge. Ja, charter, hva heter du der? Charterturi. Turi. Ja. Alle heter Turi i dag. Og så har jeg... Så flyttet vi til Bergen. Åja. Oh, ja. Men med meg har jeg alltid hatt hiphop da. Jeg har alltid vært liksom det, og jeg har alltid skilt meg veldig ut med det, sånn. Når jeg flyttet plass, så har jeg liksom vært hun som digger rap. Og bare hører på sånne helt andre ting enn de andre kids jeg hørte på. Men når jeg flyttet til Bergen, jeg begynte jo på slutten av ungdomsskolen i Bergen, så plutselig dukte det opp sånne folk da, som hadde like interesse, eller spesielt på videregående var det vel jeg traff de. Ja. Så det var veldig sånn, ok, kult, det er faktisk miljøer her, det er faktisk en mulighet for å finne seg venner med samme interesse, sant? Endelig kunne jeg snakke med folk som bare forstod seg på hva jeg digger, liksom. Så, men hvor var det du startet henne da, denne her interessen for hiphop? Min egen interesse? Ja, altså din interesse. Altså, den startet definitivt i Vigå, i kjelleren, fordi mamma og pappa var ganske hissige en periode der. De kranglet litt. Ja, og så litt. Og så var det faktisk helt hysterisk morsomt nok, Coolio sin Gangsta's Paradise. Ja. Den er fed, det var jo kult. Altså, jeg var jo 5 år, så egentlig, altså, jeg burde jo ikke vite, men den bare kom til meg, og den pumpet jeg så mye. Jeg lånte CD-en til broen min, vet du. Sånn, samlet CD av en eller annen slag. Sånn, ja. Ja. Så jeg bare, jeg pumpet den så mye, den bare følte meg opp igjen. Og så har jo jeg vokst opp i en tid hvor liksom, så kom Eminem og var super big, sant? Kult. Og ble liksom en helt hvor jeg bare tok... pygge alle tekstene i bukletten, sant? Og var super Eminem-fan. Og så hadde vi jo altså Spice Girls, Mel B, rappet jo, sant? Det var jo sånn, liksom, det har bare vært der hele veien. Eve kom med den der If I had to give you more, it's so happy. Ja, og rappet. Nei, så det har liksom, jeg har på en måte vokst opp i en tid hvor det har på en måte ikke dominert hitlistene, fordi det har de ikke gjort før nå de seneste årene, men det har i hvert fall vært veldig sånn fremtredende da i populærmusikken. Altså, og hele kulturen også. Ja, altså, hele kulturen, stil og moder, alt, og ja. Det har jo vært liksom linker til skatekultur, ja, og graffiti og artbiten og sånn, design-tingen. Ja. Og så har du fått det i deg. Det har det, absolutt. Ja, og jeg har jo fra, det tror jeg husker faktisk en som sa til meg, en kjæreste jeg hadde i Bergen, fordi
Stavanger ser jo jeg på som en veldig sånn skateby, sant? Mm. Og jeg hadde jo det med meg, sant? Jeg bar jo det med meg, for jeg elsker å se på skating. Jeg kan jo sitte og se på skatevideoer. Det eneste som kommer opp i min Instagram på en feed, vet du. Det er jo bare skatevideoer, for det kommer jo det du ser på, sant? De vet jo. De er jævlene. Ja, de følger med. Eliminari, de vet. Mm. Ja. Nei, så jeg har jo alltid hatt det med meg, da. Hatt liksom, vært veldig inspirert av den stilen der. Så husker jeg faktisk det var en som sa sånn, Bay, kalte meg Bay, for jeg heter Benedikte Isabel. Bay, du vet at det er sånn skating og hiphop, to helt forskjellige ting. Ok. Så sa han bare sånn at du kan ikke drive og mikse det, og hvertfall ikke surfing. Jeg var sånn, ok. Og den sitter faktisk, jeg husker det. Men ja, det er helt sant. Det har preget mye, liksom, av den, akkurat den tiden, den generasjonen jeg er da. Mm. Så har hiphop vært dominerende i stil og alt. Kult. Men hvilken generasjon er det du er? 90. Oi, oi, oi. Ja. Damn. Du er unge. Ja. Så kult. Ja, det er kult. Ingenting er bedre. Nei, jeg føler, jeg begynner å dra på årene, så jeg kjenner jo på det. Hvertfall noen av de der kids som kommer og bare lager 3 album i uka. Ja, det er... Jeg bare, hallo. Jeg har jo en sønn på 15 år, så jeg snakket akkurat med telefonen. Vi skal ned på Metropolis, må boke studio den er 3:30, tror jeg, ganske på nett. Kult. Og han lager 3 album i uka, altså, eller type. Ja, men de er så jævla produktive, vet du. Og filmmedding ferdig, rett ut, samme kvelden, sant? Rått. Helt utrolig. Ja, det er fantastisk. Men de lager jo ikke musikken på en måte heller, altså, det er jo, leste jo ned beats, og så slenger de på noen rhymes. Men det begynner der. Det er jo sånn det begynner, sant? Det er kjempebra. Det er kult, da. Nei, så det er det vi må embrace, at de der ildsjelene der, som, liksom, at de får på en måte en plass å utfolde seg. Eller, ja, det er viktig. Det er kjempeviktig. Men var det noen plass for deg? I nei, Vigo? Nei. Nei. Nei, nå var jeg veldig stygg og sa nei med en gang. Jeg var jo med på sånn, jeg har alltid skrevet tekster, og sang jo før. Du sang? Ja, ja, ok. Så det var liksom det, jeg begynte jo ikke å rappe, fordi jeg trodde jo ikke at det, liksom. At det gikk, ja, eller... Men hvor var det du begynte å synge henne? Nei, det var i Viga, så var jeg med på sånn der. Det var jo sånn, ikke UKM, men det var noe sånn Stavanger-stjerner. Oh, ja. Så jeg var med på klubben i Viga. Og der var det spesielt han Ørjan, da, han som leder. Det var veldig flink liksom å engasjere. Og fikk være med på de konkurransene og sånn. Med egne låter, vet du. Ja, men, og ja, så du lagte egne låter? Lagte egne låter. Skrev tekster selv? Mm. Ja, men du må ha vært... ganske, altså, da var du jo veldig unge, ja. Altså veldig liten. Jeg begynte å skrive kjempetidlig. Jeg finner de der notatblokkene mine fra når jeg var kid og tenker bare, å herregud. Den ene, den som jeg faktisk var med på, den Stavanger-stjerne-konkurransen da var det jo finale i Madla-leiren. Oi. Ja, kan du tenke deg. Så kult. Og den låten der, den begynte med, hva heter den? Det er en sånn der elektrolåt som jeg hørte på radioen. Jeg hadde alltid på radio på natten. På, fordi, når du lå og sov. Fordi, ikke for å få liksom, musikken inn i kroppen, men i sjel og alt det på seg, men fordi at jeg elskte Pink. Åja, Og de låtene hennes. Kom på natt da, ja, sent. Ja, så av og til så spilte de, og så måtte jeg bare få det med meg, for jeg hadde liksom ikke kjøpt CD-en. Nei, nei, nei. Så da husker jeg at jeg lå, og helt seriøst, og jeg våkna når det kom på. Ja. Og jeg bare satt og ventet på liksom, at de låtene jeg likte skulle komme på da, så jeg kunne få høre dem på radioen. Men da var det også samtidig en låt som gikk sånn da, I don't wanna say I'm sorry. Jeg husker ikke. I'm sitting in your eyes, there's something. Altså, det var en break i den låten der som var bare så tenkte jeg sånn, her mangler det tekst. Så begynte jeg liksom å improvisere på den. Og da var det push that stop, it never let it go behind you. Og det var og det var utgangspunktet. Det var den første låten jeg var med, den jeg var med på i Madla-leiren. Og da sang vi push that stop, it never let it go behind you. Everybody seems to like you, but don't let them trick you, because all they want is population. Okay. Fordi jeg trodde at population betydde var popularity, sant? Ja, sånn, ja. Jeg var jo ikke stødig i engelsk, liksom. Så jeg var med på denne fuckings konkurransen. Madeleine tok med meg en venninne, Erika. Vi hadde like klær, vet du. Kvide magetopp, kvide jeans. Hadde likt like på håret. Sang, vet du. Den sangen, dritstolte. Og så kom jeg hjem, så sa mamma etter konkurransen. Hun bare sånn, ja, men du.
Population, hva mener du egentlig? Nei, at man liksom, de vil bare bli populære liksom. Jeg bare, ja. Uff, du har jo sagt det litt tidligere. Ja. Nei, sånn. Ja, men det er jo sykt søtt. Altså, hun synes sikkert det var søtt selv, vet du. Så. Ja. Men vant det ikke da. Det begynte så tidlig da. Nei, dere vant ikke. Nei. Nei, langt ifra. Herregud. Men du vant etterpå. Jeg vant i livet, Stian. Jeg vant i livet. Nei, det har jo vært herlig. Musikk har alltid vært, og tekstskriving spesielt, har alltid vært nær til mitt hjerte. Og så var det jo, så tenkte jeg jo sånn, dette kan ikke jeg gjøre. Det følte meg jo på videregående, nei, på ungdomsskolen også. Når jeg flyttet til Bergen, møtte jeg, så plutselig spilte piano, og så plutselig kunne jeg få melodier, vet du. Jeg lagde jo bare melodiene liksom, i hovedet, ja, og sang ut, sånn, med tekst. Og plutselig var det jeg som kunne legge melodier på, liksom. Det, og det var helt fantastisk. Vi var igjen etter skolen, spilte, sant? Det var dritkjekt. Og så var det jo jeg i klassen som hadde en onkel som jobbet for Columbia Records. Sant? Det er ikke sant. Vi trodde, hun sa det til oss liksom, ja, og vi trodde på det. Og jeg husker den ene natten jeg lå, jeg visste jo nesten ikke hva plateselskapet var da, men jeg skjønte jo at det var en big deal liksom, at da kunne man kunne få gi ut sanger og liksom sant. Og så fant vi ut at hun var jo en psycho-lystløgner, så det ble jo ikke noe av. Og så ble det liksom mer og mer sånn, jeg var jo med på sånne teide ting, sånn kjøpesenter, radio, sangkonkurranse, greier. Ja, sånn. På Exibi, der Gunnar Greve var dommer, sant? Da hadde jeg jo hun som spilte piano med meg, og hun sang jo mye, mye bedre enn meg. Hun sang jo helt fantastisk. Marie Mireia heter hun. Hun sang helt fantastisk, mye bedre enn meg. Hun kom videre, jeg kom ikke videre. Sånn, så sånne ting da, så var det sånn, ok. Det er på tide å legge liksom dette vekk, ikke vits. Jeg har alltid elsket altså musikk, sang og tekstskriving, men også dans. Jeg elsket å danse. Og så drama, teater, ja, sant? Skuespill. Så da var det sånn, videregående kom, ok, hva gjør jeg nå? Jo, jeg skal bli skuespiller. Så da gikk jeg 3 år, musikk, dans og drama. Og så etter det så gikk jeg videre på en bachelor for å bli skuespiller. Og så faktisk bare dager etter jeg var ferdig med, altså det er jo mye som skjer på veien her, jeg ble sammen med Tore, flyttet fra Bergen, altså ned til Stavanger. Men da bodde du i Bergen? Jeg bodde i Bergen, og ja. Altså du gikk i Bergen siste året på dans og drama? Ja. Og så traff du Tore i Stavanger, for du var hjemme på besøk? Nei, jeg traff ham på noe så random som kingsize.no, som var et sånn... Var ikke det sånn hip-hop? Hip-hop-magasin. Ja, jeg hadde min egen bruk. Altså, det var sånn forum, sant? Ja, ja, ja. Og det som skjedde, var at han sendte meg, har fått videre ettertid, og han så bilder av meg, og bare, ok, hun var fine. Ja. Sendte meg, og på den tiden så drev jeg jo veldig mye med dans, sant? Og det var det jeg hadde på den profilen min, sant? Ja, så det var ikke hiphop eller liksom ja, det var hiphop dans, ja. Men det var ikke noe musikk. Nei. Jeg hadde på den profilen, det var dansevideoer og sånn. Så han skrev til meg, hei, kom på Explosive, skrev han, hiphopfestival i sommer. Så skrev jeg tilbake noe super teit. Jeg visste jo ikke hva Explosive var, jeg visste jo ikke at det var et hiphop... Jeg visste jo ikke, FM2 husker jeg veldig godt, for de var skikkelig fan av når jeg bodde her. Og så var jeg sånn, ok, Explosive hiphopfestival, det høres jo helt fjernt ut. Han her trodde ikke litt på han engang, så jeg tenkte bare sånn, du er en jævla kødd. Elendige sjekkelinjer, ja. Så jeg skrev tilbake til han, jeg bare sånn, kom med hvis du hukker meg opp med en jævlig digg fyr, liksom. Skrev jeg til han, for jeg tenkte bare, tok... Så han bare sånn, ja, hva med, ja, jeg sa liksom en etnisitet da, som jeg ikke trenger å name-droppe. Han bare, ja, hva med en annen etnisitet? Jeg bare sånn, nei. Og så frem og tilbake, så plutselig sa jeg sånn, ja, men hallo, er dette på ekte liksom? Er det seriøst en hiphopfestival i Stavanger? Han bare, ja, det er ikke kødd liksom. Jeg bare, ok, hva kan jeg gjøre? Jeg skal ned til Stavanger i sommer, for jeg skal bo hos broren min. Jeg bare, hva kan jeg gjøre? Hvordan kan jeg hjelpe? Trenger dere promo? Hva, liksom, hva kan du gjøre? Jeg er med. Og dette var jo i desember vi begynte å snakke da. Da var jeg bare 17 år. Tenk så sykt.
Og så bare fortsatte vi liksom å skrive, og så ble det bare en sånn sykt god vibe, og så liksom satt vi bare hele nettene og skrev om alt mulig mellom himmel og jord, sant? Du vet jo hvordan det er. Plutselig ble man superbetatt, superforelsket, begynte med ringer, sant? MSN var det vel på den tiden, hvis jeg ikke husker feil. Ja, så det bare ballet på seg liksom. Og så møtte jeg han for første gang her i Stavanger, 17. mai. Åja, så du hadde ikke møtt han heller? Jeg hadde ikke møtt han, nei. Og da var du jo dødsforelsket igjen, egentlig. Ja, da var jeg skamforelsket. Jeg husker jeg satt, vi satt på, da ble jeg jo 18 den sommeren, men vi satt på Dickens. Og så var jeg, 25. mai ble jeg 18. Og bare var livet som var, herregud, nå skal jeg møte han, liksom. Og jeg hadde vært ute 16. mai, og jeg hadde på meg, bunaden var jo helt og håret, flokete, og Vans hadde jeg på meg, ikke bunaden, sant? Men så kom han da, så jo enda verre uten meg. Ikke dress eller noe, sant? Så det, så bare sa det klikk, og så... Wow. Ja, veldig fin historie. Og så har dere vært sammen siden. Så har vi vært sammen siden. Helt sykt. Ja, det er helt sykt. Nei, så... Ja, så kom vi liksom inn i denne fantastisk fine gjengen da, som hadde samme interesser som meg, og som var på en måte... Tore er jo en fantastisk ildsjel, han er jo helt unike faktisk, når det kommer til å ville liksom gjøre ting for på en måte byen og for andre. Så fikk jeg på en måte være med på det, og så fikk jeg lov å være DJ for kriminell kunst i en god tid. Og så visste jo han veldig godt at jeg holdt på å skrive selv. Så han... Han oppmuntret deg kanskje? Veldig mye. Ja. Han maste mange år før det ble noe av, liksom, fordi jeg var kommet til et punkt hvor det jeg skrev og tekstene mine, det var viktigere for meg å på en måte skrive det og få det ned for meg selv, enn liksom at andre skulle på en måte høre det og mene noe og ha noe å si, sant? Så, nei, så da ble det til at jeg sa, ok, la meg ta den ene låten her, skrev en sånn engelsk grime, sant, på gøy da, på deres show, sant, for å ha det gøyere sammen med de også, og så bare, ja, ballet det på seg, og så kom den her P3-konkurransen år etterpå da, hvor Martha Lise faktisk var, for når jeg så det jo, så tenkte jeg sånn, no, det skjer ikke. Jeg skal ikke være med på en jævla konkurranse. Sant? Det er helt feil, og rap skal ikke liksom... Det er ikke sånn man skal behandle rap. Det er ikke den første prisen. Nei, sant? Altså, jeg synes det bare var en kleine greie. Men så sa Martha sånn, hallo, helt seriøst. Se på dette her, liksom. Se hvem som sitter i denne juryen. For det første, det var liksom... Shira for Carpe Diem, Mats Borkbygg, Ali Wali, Nora, Peter, sant? Det var så tunge navn da, som satt i den juryen. Og så var det litt sånn, hvis du skal liksom sende inn en demo til et plateselskap, så sitter der en A&R, og en, kanskje sjefen for plateselskapet, og hører gjennom demoen din. Sant? Her har du tunge navn i hiphop-miljøet, og du har i tillegg Universal-folk også, og du har, sant, det var så mange. Så hvis du tar den, sant, så da er det liksom, da er det jævlig. Hvis du treffer der, så treffer du. Ja. Men det gjorde du jo. Ja, og så gjorde jeg det. Det er jo helt utrolig. Og hun overtalte meg, og hun overtalte at Tore også var med på å liksom pushe, for han også ble jo overtalt, han også var jo veldig negativ til det, sant? Det var det, ja. Men så plutselig var han sånn, ok, vi gjør det bare. Sende meg inn. Så kult. Så plutselig begynte det å bety noe for meg, sant? Så husker jeg, jeg var faktisk på Metropolis. Vi hadde møte med, jeg tror faktisk vi skrev regnskap til Explosive. Det var det vi holdt på med, for at kvitteringer over alt, sant? Skulle samle ting. Så ringer telefonen min, og så er det Mats Borkbygge da. Musikksjefen i P3. Han ba, hei, ja, går det bra? Og liksom, ja, hva skjer? Hva gjør du på? Han ba, ja, har du hørt de andre bidragene? Spør han. Det var jo, jeg tror det var sånn 40 bidrag eller noe sånt som ble sendt inn med den rap-demoen da. Så sa han, ja, det har jeg faktisk. Dumme meg, jeg hadde jo det. Han ba, ja, hva synes du da? Så jeg sa, nei, jeg synes jo virkelig at hun, Sara fra Kristiansand, hun skiller seg ut, sier jo dumme meg. Jeg hadde jo drivlyst til å vinne, selvfølgelig hadde jeg det. Men jeg tenkte, jeg har ikke sjans, tenkte jeg.
Så jeg sa, jeg tenkte, det er bedre å være ærlig. Disse folk kan jeg møte liksom, på en annen vei i forbindelse med festivalen eller noe annet. Sånn. Jeg er ærlig. Så jeg sa, hun Sara, synes hun leverte dødsbra. Jeg synes det hørte skikkelig kult ut. Han ba, ja, ok. Noen andre, så nå husker jeg ikke hvem andre jeg nevnte. Da sa jeg, ja, hun eller hun, og de hadde de kvalitetene. Sånn. Sånn, ja, men du har jo vunnet, du skjønner det, sant? Nei. Jeg ba, oh, klikket inn, gikk i korridoren på Metropolis og ba, hæ, du kødde med meg, det er helt sykt. Ja, så det var veldig søtt at det betydde så mye for meg da. Herregud, så kult. Men hva var det du vant egentlig da? Nei, det var bare P3 som utlyste, liksom, det ble sagt som Norges beste kvinnelige rapper, men jeg tror det mer var en sånn der, hvor er de kvinnelige rapperne henne, sant? Ja, for oss å... Liksom, ja, for å liksom få de litt på kartet, miljø, sant? Liksom. Ja. Så hvor er de? Og så skulle de liksom få en av de da, så var det beste bidraget. Fikk en låt produsert av Nora Kollektiv, som skulle bli gitt opp Universal. Pluss være med i soundtracket til den spillefilmen Haram, som var en sånn, av Ulrik Rolfsen. Så... Ja, det var en sånn pakke der da, som jeg fikk. Og så får jeg ut låt på Universal, sant? Men det, jeg tror de tenkte bare sånn, that's it, det er det du får. Og så en shitty kontrakt, og så, sant? Men det er der jobben begynte, sant? Det var da det begynte, Det var da man bare måtte kicka inn, og de var jo overrasket over liksom, den første låten jeg ga ut, at den, det var jo Kavetti. At den ble så godt tatt imot, og plutselig, de hadde jo ikke helt, de var, følte han jo ikke, de ville jo heller at jeg skulle gjøre en sånn rødstrømpe rap, virket det på meg i hvert fall, for de ville egentlig ikke gi ut den, sant? De ville heller at jeg skulle rappe om å være jenter som rappet. Ja, sånn, det er nesten alltid sånn. Ja, det er sånn. Det er litt sånn, så men, du hører historien, sant? Ja. Etterpå, så er det alltid sånn, de jobber imot det. Det er kjemperart. Hvorfor er det sånn? Men det, jo, fordi at man har en tanke om at liksom, for at det skal funke, så er det der man må legge seg. Eller hvis man skal endre noe, så er det der liksom, så må man skrike høyt ut om sånne ting. Men jeg mener heller at man gjør en større endring hvis jeg faktisk kan gå inn i businessen og bare rappe som akkurat sånn jeg føler for. Og så, ikke føle at jeg er nødt til å liksom representere et skjønn eller rappe på en viss måte fordi at jeg er jenta. Fuck det. Jeg vil skrive om de tingene som jeg alltid har skrevet om og det som jeg liker å skrive om fordi jeg er en rapper liksom. Og da tenker jeg at da føler jeg at jeg inspirerer flere enn hvis jeg skal være sånn, yo, jenter kan rappe, si det til pappa. Altså liksom det blir helt, det blir så kornig. Ja, det blir så fjernt da. Men det er liksom, det er den oppfatningen flere har om mange ting. Jeg vet ikke om dette her er innenfor å si heller, men i forhold til rasisme også, så blir det ofte også en sånn kleine greie, hvor liksom barnehagetanten skal liksom sette det mørkeste jenter til å spille Snøhvit, fordi at det her er vi ikke rasister. Og så er det sånn, ja, men jeg vet ikke. Det er noe med de der, den der gråzone-greia som er sånn, jeg vet ikke om jeg bare tror at jeg er smart når jeg sier det, eller om det faktisk ligger ting i det, men jeg føler at det er en rett måte å få samfunnet videre på da. At det kommer mer naturlig. Jeg er helt enig. Ja. Du er det du er, og det som kommer, det kommer. Og det er sånn det må være. Ja. Hvis det blir for, på en måte, planlagt, sant? Ja, sant. Så mister det noe, på en måte, av, liksom, ja, det gjør det. Av greier, ja, sånn det magien. Det. Hvis du liksom planlegger ting for mye, eller du, sant, det er liksom sånn kalkulerende. Ja. Det må bare, sånn, go the flow. Det kjennes rett nå, med her, push, sånn med der, sant? Men det er jo det du har gjort, da. Ja, jeg føler det. Du har jo det. Jeg føler det. Og det, jeg har alt gjort det som liksom føles rett. Det har vært forskjellig sound og sånn, men det har tatt meg hit, og jeg har tenkt på det sånn, veien min til, sant, i forhold til, ja, så ville jeg bli skuespiller, og så gikk jeg der, sant, og så, liksom, så havnet jeg der. Det er ikke sånn at du ser ikke meg med et Excel-ark som sitter liksom og planlegger. Det er liksom det som har vært naturlig hele veien, og nå sånn som du spurte nå, folk spør meg, ja, men hvordan begynte du å høre på det, eller hva tid bestemte du deg for at det var...
Men det er liksom veien som bare har ført meg dit da, fordi at jeg har tatt ting som det kommer hele veien. Og så er det mye tilfeldigheter selvfølgelig, sant? Kunne jo vært ja, en helt annen plass nå. Kunne vært på norske tar, altså. Eller på Gran Canaria. Jeg kunne vært på Gran Canaria. Eller i Vigo. Liksom. Ja. Ja. Sant? Men det er liksom det å bare, ja, jeg lever veldig sånn her og nå, så. Det er litt da. Ja, det er digg. Det er jo digg, det er jo, sant? Det er jo det, det, er det mange trenger. Ja. Mange, mange går jo på, sant, på yoga eller på meditasjon, ja, for å lære seg å være her og nå. Ja. For å liksom sånn stresse ned fra, ja, alt dette. Og gi litt mer faen. Ja, gi litt faen i det. Bare liksom, ja, slapp av. Det ordner seg. Det går fint. Finner vi ut av. Ja. Ja, det er sant. Så deilig. Det er kjempeviktig. Ja. Det er veldig, veldig viktig. Så nå bor, ja, har du flyttet fra Oslo, men det er jo en stund siden du flyttet hjem, eller ikke det? Jo, det er en stund siden. Så jeg har jo drevet og pendlet. Jeg bodde da jo et år. Det var jo bare siste året av bacheloren min, ja, i skuespill og... Ja, ja. Bla, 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 bla. Så den er du ferdig med? Den er jeg ferdig med. Altså bacheloren har du? Bacheloren har jeg. Ja. Men hva tenker du der da, at det kommer, så det, hvis det kommer noe så kommer det, hvis du får, ja, tilbud om å være med i et, ja, eller annet på en film eller NRK eller en Stavanger-film, så, ja, er du med hvis du vil? Ja. Sånn at du er litt sånn? Ja. Det kan jo være at det hvis kommer. Hvis Mongoland 2 kommer. Ja, det kan godt være å gjøre nå. Skal jeg faen være den, ja, filmen hvis jeg ikke skal skyte regissøren? Ja. Åh, dette er en trussel. Ja, men jeg skal faen det høre på. Nå kommer, ja, jo den der Now It's Dark, den nye Stavanger-filmen, ja, til Aril. Ja. Og den er jo veldig sånn mongol. Thomas har jo soundtrack på den. Han har soundtrack, ja. Mm. Og den er jo veldig sånn Stavanger-film. Altså veldig Stavanger-Stavanger. Jeg liker det. Den handler om byen og om det urbana, og hun her som går, våkner opp og går ut og går fra Stokka gjennom hele byen og inn i Stavanger Øst og ender opp der inne. Hva, ikke sant? Så møter du disse karakterene. Ja, det høres sant. Dødskult ut. Ja, jeg gleder meg. Jeg har kjempetro på den filmen. Jeg har sett noen klipp fra han før, for noen stund siden, så han viste meg når jeg var der, var innom der borte på studio og kontoret hans. Ja. Dødskult. Og morsomt også, sant? Med litt sånn, ja. Kult. Ja, men Stavanger har jo, altså, har jo noe helt unikt og spesielt når det kommer til liksom, film, på grunn av han med Mongoland, mm-hmm, og sant? Det har liksom, vi har jo hatt, vi har jo frem Pia Kjelta, vi har jo Kristoffer Jona, altså det er jo helt rått liksom. Ja, og Silje Salomonsen, yes, ja, ja. Og vi har, vi nevner i fleng, ja, ja. Jeg husker ikke alle nå. Sant, Vegard? Vegard, absolutt Vegard. Altså, ja, det er så mange, sant? Sånn, sterke karakterer. Absolutt. Og det språket, den der atmosfæren, altså, sant? Så, ja. Ja, det, og det er litt sånn røffere i kantene, med fra Stavanger er litt mer... Det passer i film, liksom. Det klær filmformatet. Ja, det gjør det. Språk, ja, også. Ja, for det er jo litt sånn underlig dialekt, og når du vokser opp, så er du litt sånn, oh my god, sånn, hvordan er det de egentlig snakker? Ja. Sånn, når du hører det på TV, jeg husker når jeg var liten, så hørte jeg liksom folk fra Stavanger var på TV. Hvor mye av Gundersen? Ja, ble jeg helt sånn, oh my god, dette er jævlig, dette er flau. Men det er jo ikke det. Det er jo ikke det. Det er helt fantastisk. Det er jo Norges fineste dialekt. Er det det? Ja. Det, ok. Offisielt? Ja, ja. Nei, i min kåring, så jeg synes det. Jeg synes absolutt det, liksom. Kanskje fineste og kuleste er vel Marett. Ja. Å si. Ja, det er nok den kuleste. Det tror jeg. Uten tvil. Ja, det er genialt. Det tror meg og deg. Ja, vi gjør det. Som er herfra. Kult. Nei. Ja, så gøy da. Ja, det er gøy. Herregud, det var det jeg ville videre. Kult. Nei, men jeg gleder meg jeg, til det som kommer. Til å se på en måte hva som kommer ut av dette miljøet. Ja. Sånn at det kommer ut av management og sånn. Ja. Det er jo flinke folk som filmer, ikke sant? Det har jeg jo også sett. Sånn som lager videoer og... Vi samler de nå. Det er greierlig bra, altså. Ja, det er det. Og jeg, altså, han ene har lyst til å søke seg inn på Kio på design, sant? Og han ser jo ut som en modell, sant? Og ikke nettopp. Det er liksom, det er så kult å liksom ha masse forskjellige... Man trenger alt, vet du. Ja, også. Trenger alt. Men hva, ja, altså da er det ikke noen, da er det ikke en lenge, lenge sånn fremtidsplan, da er det mer litt sånn, ok, vi ser hvordan dette går. Vi vil jo ikke ta vann over hovedet først og fremst. Nå er det jo meg og Tore som på en måte har hovedansvaret, og så har vi jo Jon Derek, jo en super ressurs. Og så er det litt det nå å knytte til seg folk som kan være med og bidra.
så kan være med å hjelpe til med de tingene der med å komme litt til kort da, eller å fylle inn der, sant? Eller bare sånn studio, kanskje vi må få tag i etter studio, fordi nå merker vi jo at det er jo sjåka folk, liksom. Mm. De vil jo bruke det hele veien, og, sant? Mm. Vi må jo på en måte ikke bare signere hvem som helst, fordi da er det kø, og da plutselig bremser vi i stedet for det vi virkelig vil, og liksom pushe de videre. Så det er sånne ting man må ta hensyn til. Men det er kanskje også å søke noen penger også, og så få litt støtte ja. I forhold til å altså utvide, ja. At den får større lokale, bedre fasiliteter. Absolutt. Får kommunen kanskje med noen ja. Andre aktører, sant? De tingene der er kjempeviktige. Det tror jeg er smart å få inn noe etter hvert. Det tror jeg også, du har helt rett. Det kommer nok. Ja, vi må bare, ja, vi må se. Se hvor vi kan trykke opp, liksom. Ja. Men det fikser vi. Ja. Det regner jeg med, altså, med jeg kan hjelpe, og det er mange som kan hjelpe. Det er jo det som er noe med miljøet her også. Når vi hjelper hverandre. Ja. Han er god på det, han er god på det. Ja. De er sånn, sant? Mm. Så kan vi... For det er kjempeviktig. Og nå kommer det jo en bølge med nye folk. Altså, sant? Alle de nye kidsa, som du sier, sant? Mm. Det er liksom en hel gjeng som kommer, sant? Og de er vant med ditt, og de spiller inn hjemme, og de har tilgang på alt dette her, sant? Mm. Det er en generasjon nå som føler at 9-11 var når mine besteforeldre snakket om 2. verdenskrig. Mm. Fordi de var ikke født noen av dem, sant? Tenkte. Det er helt sykt. Det er helt sykt. Så når vi snakker om 9-11, så er det sånn, det fjerner gamle dager. Det er svart hvitt. Det er helt drøyt. Det er helt drøyt. Ja, det er litt trist og mest vakkert. Faktisk. Men var ikke dere i New York nettopp? Jo, det var vi. Fortell. Ja, vi var jo med Martha fra Star. Ja. Tok oss med Stein Bjelland. Det var dritkult. Fikk vi muligheten til å møte masse inspirerende folk, manager, businessfolk, se hvordan de jobber der. Fikk til og med være på YouTube. Hovedkontoret i YouTube og hvordan de jobber, sant? Ja. Hvor er det ligger henne? Ligger det på Manhattan eller er det inne i Brooklyn eller? Vet du? Husker du hva vei de kjørte liksom? Var det over i bro og inn i ting, jeg... det var en eller annen plass ja. det er en kjempekjent det er på Manhattan ja. Vil jeg tro det er sikkert det det er en kjempekjent plass også, men jeg er jo helt nørd når det kommer til sånne ting og så gikk det veldig i ett sant? Vi sprang jo fra det ene til det andre men der er jo sånn å få vite liksom at ja, hvis du har så mange følgere på YouTube så kan du komme her, låne et RED-kamera, låne utstyr bruke, sant? At de også er en sånn plattform da for kreative folk, det er jo helt sikkert Makerspace og sånt, det er jo dødskult ja. Det der som YouTube gjør, de, har, de bygger studioer inne der til folk, sant? Så det, ja, sånne erfaringer ja, det er så det da. Og så var vi jo i studio og fikk jobbe med noen produsenter som Stein kjente Stein Bjelland da ja. De som ikke, ja. Så nei, det var skikkelig inspirerende og lærerikt å få liksom være med på det. Vi har jo hatt en liten connection til New York fra før ja. Jeg husker dere var der borte et par ganger kanskje ja, spilte en video der og så ja, Tore spilte Tore, jeg husker ja. Den Men han Kongen hadde, av New York, ja. Eller det han heter. Så sykt løy. Men før det så var vi jo, for han fikk de der noen midler fra, som var igjen fra kulturbyen. Ja, stemme. Så da reiste vi en gjeng, og når vi ser tilbake nå på den gjengen som reiste ned der, så har det jo effekt, sant? Det har jo noen for seg, fordi det var, jeg var der som nå artist, og har gjort det på full tid i noen år. Ja. Tore selvfølgelig. Pøbel skulle være med. Ja. Altså, hvordan sikkert ikke det? Atle Østrem. Ja, herregud. Sant? Atle også var med. Kunstneren Atle, liksom. Ja, ja. Lido. Nei. Peter Losnegaard var med. Lido, som nå er en internasjonal, liksom, han gjør det jo big i LA, og han gjør det jo stort i USA, liksom. Han var jo, sant, han har produsert. Han er jo geni. Ja, han er helt bra. Ja. Jon Derek Bishop var med. Han var med, han. Ja, ja. Og han gjør det jo helt sinnssykt bra. Så det, er sånn, det var vel anvendte penger det da. Ja, det var det, absolutt. Og det håper jeg at de ser og at de vet. Fordi tydeligvis det har ringvirkninger. Alle sånne ting har sånn... Det kommer noe ut av det til slutt. Sånn.
dødskult. Det med Atle også er jo skamkult, synes jeg. Ja, han, for han var jo sant, altså han, altså han holdt jo på hele tiden, men han hadde jo blitt tatt for noen tagging også. Ja. Så han hadde syk gjeld. Ja. Ikke sant? Så, han, så hver gang han jobbet, så tog de alle pengene fra han. Så ja, han hadde, de gjorde det. Han hadde første utstillingen sin på Café Sting. Det var når jeg var på Sting og hadde ansvar for det. Så han kom inn dørene til meg. Så kult. Og jeg var over gata. Han holdt jo til over gata. Ja. Rett og i gata der, så Sting ligger. Ja, det han hadde Explosive. Det er der navnet Explosive. Det er der alt kommer fra. Ja. Så han solgte spraybokser og sånn der under bordet litt og alt det, sant? Så kom han inn til meg og ville ha utstilling, og så fikk han jo det, og så hadde vi, og det er jo mange, mange år siden da. Jeg tenkte det. Og nå gjør han det jo skambra. Det er så kult, synes jeg. Det er det. Ja, han gjør det dritbra. Vi har malerier fra han hengende i stua, og det er bare sånn, han er så sykt flinke. Ja, han er det. Ja. Det er liksom selger, helt egen verden, og han selger godt, og han... Han har definitivt helt sitt eget uttrykk og sin egen stil. Ja, veldig originalt. Og, ja. Han har jo hatt utstilling i New York også. Det har han. Ja, faktisk i New Jersey, vet jeg, husker det, for det er et par år siden, tror jeg bare. Han fikk seg et deal med et galleri der. Det er jo helt rått, egentlig. Det er helt rått. Han er superflink, og vi må absolutt være stolte. Men han flyttet til Oslo, sant? Ja, ja, han gjorde så. Så det er liksom, vi må prøve å holde det inn. Vi må jo få tilbake oss igjen. Ja, men ja. Det er derfor vi har startet i Stilvike Kartell, for nå skal vi ha Atle Østrand tilbake. Nei, men det er faktisk, det er noe med det. Vi må på en måte legge til rette for at vi kan ha sånne som Atle da, i byen her, sant? Ja, knallbra. Og Pøbel gjorde jo, men Pøbel, det er så lei med Pøbel, han skulle være med til New York, og så, men så ble han støkk på Island. Oi. Fordi at passet hans, om han mistet passet, eller at det var noe med den... det var ikke gyldig, eller... Det var ikke gyldig lenger, liksom, ja, men det var noe sånn. Men han gjorde jo det her mute Donald Trump-stentet, husker du det? Nei. Ok. Nei, det har ikke fått meg. Ok. Undervalg. Trump har jo en sånn stjerne, vet du, i Hollywood, det er ikke i Hollywood de hadde i dag. Stjerne, Walk of Fame. Nei. Walk of Fame, Hollywood. Jeg liker at du er like nerd som jeg. Altså, jeg er helt blekte på sånne kjendisgreier, men det er for sånne stjerner da. Er det i Hollywood? Det er nødt til å være i Hollywood. Ja. LA. Donald Trump har sin egen stjerner der. Ja. Pøbel drar ned til denne stjerner da. Det var midt under valget, når han skulle bli valgt til president. Eller når han... Ja. Så har han en pizzaeske. Som han har skåret ut hål i barn, liksom. En sjablong. Ja. Oh, ja. Med sånn mute mute-tegn. Mute-tegn på. Ja. Så han legger den. Så han legger pizza... Om man skal kutte skoene eller noe sånt. Legger han pizza-esko ned. Åpner esko. Spreier den sjablongen. Lukker igjen og beiler. Så han fucking mute, det var jo overalt, sant? Det var jo i alle sånne store medier i USA. Ja, finner på nett, skal jeg legge du en link kult, på det. Ja. Så kult. Det var jeg var så jævlig stolt. Han er herfra, liksom. Eller fra nærområdet. Ikke Stavanger, liksom, men han er liksom fra rundt dørene her. Og det er sånn, satan, så kult. Det er jo, her driter jo å skrive artikler om, liksom, andre... Om byutvikling og sånn, sånn som jeg gjør. Ja. Nei, jeg tenkte på hva andre kunstnere eller artister fra liksom... Ja, sånn, ja. Fra utenfor Stavanger. Ja. Det er jo sykt mye bra som skjer nasjonalt, liksom. Altså. Men se på de skattene vi har i denne byen, da. Mm. Det er jo helt fantastisk. Det er ofte litt sånn freaks også, sant? Ja. Det er det som er kult med det, synes jeg. Outsiderne. Det er de outsiderne, de som ikke fikk det til på skolen, de som ikke fikk så mye støtte. Ja. De som ikke ble kjørte frem overalt. Ja. Det er de som liksom klarer seg. Det er de som liksom, sant? Ja, for de må bygge sine egne muskler, sant? Og da plutselig så er de sterkere enn alle. Jo, men det er litt sånn. Ja. Og de har stått ut forbi på en måte før, sant? Ja. Så de har den følelsen. Så de vekker hos det. De er mye hardere, mye tøffere. Så det er jo steinkult. Det er nok noe av det, sant, med deg også. Du har dette i deg, sant? At du er liksom en fighter. Jeg du tenker ikke gi deg, fordi hvis noen sier whatever, sant? Nei, nei. Her bare kjører du på. Ja. Det er jo skamkult. Ja, det er rått. Man merker jo det at det blir litt sånn, kom til et punkt nå, sånn de foregående månedene, hvor det var litt sånn,
faen, det føles ikke bra. Når hver gang jeg gikk i studio, så fikk jeg helt sånn angst og ble dårlig, fordi plutselig så må jeg liksom gjøre det sånn som jeg var inne på tidligere, for noen andre. Ja, ja. Sånn? Nå skal jeg lage en låt for at jeg har folk som skal høre sånn og sånn, eller for å få den inn der og der, eller for å få de og de streams. Ja. Og det er sånn, det er så bullshit da. Det er sånn, jeg må ikke aldri glemme hvorfor jeg begynte med dette, sant? Så endelig jeg føler jeg at jeg er tilbake der da. At man kan gi, må man bare gi faen i de tingene. Ja. For da, hvis det er det som er fokuset, så da stopper, ja, men da blir ingenting lagt. Ne. Da stopper produksjonen, liksom. Ja. For min del da. Så er det jo noen av de heldige jævlene som er sånne hitmachines, som er sånne kalkulerte jævler, som setter seg ned bare nå skal lage en superhit, og det her har du den. Vær så god, Rihanna. Syng. Det er utrolig, da. Det er helt sykt. Men det er jo Stavanger folk som har solgt låter til mange av de der stjerner, er det ikke det? Det er det, absolutt. Egentlig ikke hun Sørvåg og han PK. Han er Sørvåg og han Per Christian. Per Christian, ja. Han bor vel i LA, sikkert den og han. Ja, det vet jeg ingenting om. Men du har jo han, hvem er det? Han som jobber med Ashley Stubble. Ja. Hva er han hette? Hanna? Ja. Er det Hanna hette? Nei, ikke Hanna. Nei. Han hette... Herregud, så flaut. Herregud. Han har jo skrevet for Robbie Williams. Ja, ja. Nei, det er PK. Det er PK han, men jeg vet ikke om du mener. Men du jeg kjenner han jo. Ja. Det er enda flere for meg. Ja, det er en bra klipp dette der. Du plutselig hører det hvis du hører sånn der ventemusikk. Heismusikk. Ja, det kan vi gjøre. Han heter... Herregud. Det er Christian Hovda du mener. Hovda, for faen. Hovda, ikke Hana. Det er Espen da. Espen Hana. Det er ikke Christian heller, du mener. Nei, heter han Christian? Nei, Tore. Nei. Tore Hovda. Ja. Hovda? Det er med det. Det er ikke han i hvert fall. Det er en dude i. Jeg heter Tore Tegn. Arne Hovda, for faen. Arne. Herregud. Arne, det er det verste jeg har vært med på. Ja. Nei, men sånn kan det være. Lokehåret. Arne Hovda. Herregud, vi går på yoga sammen til meg. Ja. Han er jævlig bra i hvert fall. Han har skrevet masse for mange. Ja. Han er sykt bra. Så kult. Ja. Nei, så det tar vare på det vi har i den byen. Faktisk ta skylappene litt til sides. Se seg rundt. Ja. Og se, være stolt, liksom. Ja. Hæ? Kult. Ja. Men hvor tid får vi... Til og med være stolt av dette. Ja, men det er fett. Beverly er kult. Ja. Jeg har vært på Beverly 2 ganger i hele mitt liv. Jeg. Ja. Og en av de gangene jeg var der, det var for en måned siden, med sønnen min på 12 år. Ja, ok. For han lurer liksom på hva Beverly er. For selvfølgelig, for det er jo, du ser det jo. Ja, i media eller sånn. Bla, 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 og så er det hver jul. Ja. Og så er det kult, og så er det spennende og eksotisk, litt sånn. Så jeg var litt sånn, ja, men herregud, har du aldri vært der, sier jeg. Ja, sant. Har du ikke gått inn? Nei, jeg tør ikke det. Nei. Så jeg tok han med meg inn. Ja, jeg må lov å være her. Det var jo på dagen, og så litt tidlig. Ja, ja. Så jeg sa, ja, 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 kom igjen. Ja, det har jo ikke skjenking på den tiden av døgnet, altså. Nei. De sitter jo og drikker der alligevel, men det er jo skjenking. Ok, da er det skjenking. Ja, ja, de sitter der, men det... Nei, så det var ganske kult. Og jeg har jo ikke vært der på mange år, selv om jeg går forbi, så... Det er jo en kul plass, herregud. Det er jo liksom å være en helt annen plass. Ja. Helt annet, en annen stemning. Det er helt rått. Det er sykt bra, faktisk. Nei, så må man ta vare på de... Alt man har her. Må være stolt av alt. Må være stolt av alt. Men hva er det som er forholdet ditt til han, Øyvind, Beverly? Det er broren min, faktisk. Det er broren, sant? Ja, ja. Det er det. Men jeg husker, altså, han gamle, på en måte far i huset. Arel. Det var Arel, sant? Ja. Ja. Det er pappa. Det var pappa, og ja, men du tenker du på han som alltid gikk og spiste? Ja, han er det jeg tenker på. Farfar? Det var det jeg trodde. Han husker jeg fra gammelt av. Fra torget og fra... Ja, ja, overalt. For jeg jobbet jo på Sting i mange år i gamle dager. Jeg var hang alltid i byen, alt det. Jeg husker alltid han. Han var der tidlig og sent. Ja. Åh, skikkelig kule fyr. Hadde orden. Ja, han var spesiell mann. Mm. Ja, jeg var kjempeglad igjen. For han stod jo på torget i alle årene. Og solgte grønnsaker og frukt, sånn som pappa gjorde etter han. Det var sånn det var.
Så han begynte, det var han som begynte, ja, antageligvis da. Ja. Farfar den på torget. Ja. Men det er et bilde av oldefar også, som står... Han, men jeg vet ikke om han var med farfar og farmor, eller om han også... Solgte. Solgte før det. Ja. Det tror jeg han gjorde, for jeg, lurer, for jeg vet at pappa sagt at han var 3. generasjon som stod på torget. Ja. Men solgte de grønnsager som de hadde dyrket selv? Nei, som nei, kjøpte av bønder og så videre. Ja. Solgte, ja. Kult. Nei, så han farfar begynte der, og så tog, var pappa med og jobbet med de, farmor og farfar, og så når farfar var så, ble så gammel at det ble for mye sli, det er jo mye jobb, sant? Så begynte han da med dette å spyle rundt, så der du har sett han sikkert, spyle Beverly forbi gatene der, og mat av endene gjorde han jo alltid. Ja, kult. Men kjøpte han det sjøhuset han? Eller er det... Ikke farfar, det var... Beverly huset. Ja, det var vel pappa, ja. Så det var faren som skaffet det huset? Ja, jeg vil ikke si som... Eller jeg vet ikke. De har i hvert fall... For å si sånn, Øyvind har i hvert fall fått at det funker sykt bra. Ja, det har han. Bra. Det har du ikke tvil om. Så han har gjort en fantastisk bra jobb. Så ja. Ja, kult. Så det er dette firma. De har jo et firma Vendetta, sant, som jeg tror... som kjøpte disse husene, og det var masse styr. Ja, ja. Ja. Kult. Ja, det er jo et viktig bidrag til byen, det har jo vært det i mange år. Ja, det er det. Og Øyvind spesielt, som han også er jo en ildsjel av en annen rang, som gjør ting for andre, sant? For at andre skal få gå på trynet selv, men for at andre liksom skal på en måte få fine opplevelser, eller for at ting skal skje i byen, sant? Han engasjerer seg jo. Ja. Han er jo på en helt, altså kulturelt, så er jo han i en helt annen verden. Han beveger seg i en helt annen verden enn det jeg gjør, for eksempel. Mye mer kommersielle, jeg er litt mer gate og undergrunn. Men på en måte på like premisser da, sant? Ja. Det har med hjertet for musikk og hjertet for å få ting til å skje, sant? Det er bra. Byen er avhengig av sånne, ja, sånne folk som dere, ja, og for å gå rundt, ja, sånn at det blir interessant for andre også. Ja, men han er, ja, han er superstolt av, han er superflinke. Kult. Beverly, yes. Ja, jeg var for sent. Ok, men da tror jeg vi avslutter her. Ja, vi, flott. Tusen takk for at jeg så, fikk komme til deg. Så snakkes vi neste gang. Kaffe igjen i kalle, jeg rekker ikke å drikke en gang. Ja. Så, men, si kjøk hva det er. Fett. Det er god. Kom igjen. Det er god shit, right? I mean bad shit. Bad shit, like this shit is bad? It's shit shit. This shit isn't worth shit. Anybody caught on the street with this will get killed. This is real shit.